vi klare. I år skal vi kjøre Super 3, så nå har jeg vært imellom teknisk. Klokka 12 da er det førermøte, klokka 1 da begynner vi å trene. Det blir dritmoro. Nå er vi sinnssykt klare. Kjører for smått foran meg. Traff han der. Jeg har trenet på overgang her på simulatoren, så bilen hans er veldig stutt, så jeg ligger veldig langt inn på den. Det gjorde jeg. Så gikk det hull på oljekjøleren, så da ble det ikke mer trening. Vi fikk bare de 2 rønna. Nei, jeg lå på døra, så jeg føler at det gikk greit, egentlig. Så jeg trenger ikke noe mer trening. Så nå er det kvalifisering etterpå. Så må vi få fiksa bilen. Da er vi klare for Super 3 kvalifisering. Meg, Fannar og Morten. Dette blir sinnssykt kult. Vi hadde jo et litt uhell med at vi zoomet borti Fannar i overgangen. Jeg var litt vel på. Men nå har vi begynt å oljekjøre. Vi er klare, så nå er det rett ut. 2 kvalifiseringsrøm. Første dag her på Gatebil over. Det har vært en fantastisk dag. Det har vært Super 3-trening og Super 3-kvalifisering. Vi krøsset fingrene for at vi går videre. Det var et decent run, nummer 2 i hvert fall. Litt korrigeringer. Dessverre så måtte Fannar som kjører lead, han hadde ikke flere dekk igjen som han hadde kjørt på trening. Så han måtte bytte til noen enda grommere hjul. Men jeg tror vi krøsset fingrene, og jeg tror at vi er videre til topp 12 i morgen. Trening. kjørte jeg et lite pass og brukte hjul, bare for å få brukt dem opp. Bilen funker greit. Exosen data.
Det var bare et av de gummifestene som var hoppet. Vi må finne et nytt sånn, legge om litt dekk, og så får vi trene litt med gutta på Super 3, for vi jo videre. Det sa jeg kanskje i går. Vi videre. Han gira i bremsladden. Det stikking var det? De fikk gir midt i bremsladden. Neida, det var bra det. Min feil. Ta på all skyld. Alt i orden? Alt i orden. Dreisladden kjørt. Vi sto i line-up, og plutselig så hadde vi helt flatt hjul. Og fikk noen til å komme bort med kompressor. Fikk ikke lukte det, så måtte jeg hente jekk. Så da vil vi jo helst kjøre på rundt 1,5 bar eller noe sånt, sånn at vi får litt fart og litt grep. Nå måtte vi bare, for det lekker jo, så måtte vi bare fylle opp med 3 bar i det ene og 2 i det andre og kjøre. Og snike foran hele køen og kjøre ut. Så det ble jo greit, tenker jeg. Litt rart å kjøre med det. Vi har gjort masse endringer i mappet, så på 7000 omdreininger så går den av veldig på dieselen, og VGT blir høy for at det ikke skal smelte turbo, smelte stempler og sånt noe. Så du mister liksom litt effekt på 7000, ikke at du egentlig trenger noe effekt der, men i Dreisland så gjør du nok det. Det er nok den eneste konkurransen du trenger effekt der også, for der ligger vi jo der oppe og bare putter gir. Men jeg håper det går videre. Det så greit ut, lite korrigeringer, og forholdsvis nærmere kjegla, tror jeg. Så da får vi se. Jævlig glatt. Jeg bare seilte rundt, så jeg tenkte kanskje det var på grunn av hjulstillingen min i stad. Men jeg hater ikke, for vi har fart på, og det ser veldig bra ut. Jeg hadde en lille krasj med bakken. Nei, jo, så jeg trodde det var hjulstillingen på grunn av den lille dulten vi hadde med Henrik Bakken her i stad, og vi knuste en felt. Men jeg ser
grei ut med toe plates, så aner ikke. Enten så... Eller så er det helt sinnssykt varmt i asfalt. Og dekkene blir jo helt... Ja, det blir overvarme med en gang. Så det kan jo være det. Jeg er litt usikker. Jeg må prate litt med de andre guttene og se hvordan de følte at det var. Egentlig. Nå er vi klare for Super 3-finale. Vi krøsset fingrene. Vi hadde jo en liten smell. Bakstillingen er helt ræva. Vi har prøvd å justere det inn. Antagelig så har vi 0 grep. Men det går. Vi satser. Det blir maks attack uansett. Nå er vi sinnssykt klare for finale. Nå står bilene linet opp. Dette blir helt sinnssykt rått. Det er første gang vi er med i Super 3 i finalene, så det blir dritmoro. Fannar fra Island er klar, Morten fra Sverige er klar, og jeg fra Kveld er klar. Jævlig kult. Helt sinnssykt rå førsterunde. Helt sinnssykt rått kjørt av Fannar i lead. Det har vært en helt fantastisk dag her på Gatebil Rudskogen. Vi er også videre i Breisjaden. 16. eller 17. plass eller noe sånt i kvalifiseringen, så det er sinnssykt rått. Det holdt jo ikke helt hjem, som du hørte, i Super 3, men det her var sinnssykt moro. Det er 3 vidt forskjellige biler, 3 forskjellige land, 3 vidt forskjellige motorer, og vi har heller ikke kjørt mye sammen, så at vi fikk til det her og ble topp 6, vi vet ikke helt hvem plasseringen vi fikk, i hvert fall topp 6 kom vi til, det er vi dritfornøyd med, for å si det sånn. Vi håper at det holder helt hjem i morgen på Breisjaden. Det hadde jo vært helt sinnssykt. Jeg har fått på noen nye tekniske lapper etter en bitte lille burnouten jeg hadde i går. Så nå er vi klare for max attack utpå der igjen. Så det blir helt kanon. Da prøvde vi litt. Det vi fikk bekreftet at vi gjorde de der endringene i mappen, så at det ikke får så mye diesel på 7000. Og da var jeg redd for at den ikke orket fjæringer. Nei, den orker i hvert fall fjæringer, selv de limitering, eller limiter jeg har lagt inn i mappen nå. Og det er veldig bra. Så datt man vannlaget, så det er litt fint. At vi fikser det.
Dessverre så tok vi jo et lite testpass, som dere så. Fikk jo for øvrig også svart flagg, som de hadde sett feil. Trodde jeg kjørte i en hjulflaggsone, noe som jeg ikke gjorde. Og så røyk en slange, og det begynte å lekke fra en frostplugg, for den hadde blitt dyttet ut. Antageligvis når den slangen røyk, så fyrte vi på med kaldt vann, og da har sikkert den krympet og gått ut. Og det fikk vi jo selvfølgelig ikke fiksa før Breisladden. Så da var jo Breisladfinalen ikke mulig for oss, og det er jævlig kjipt med så mye publikum. Og at vi var i topp 20 av 216 påmeldte, så er det ufattelig kjipt. Og det er jo alltid noe i konkurranse, så det er jævlig kjedelig. Så nå har vi pillet av manifolden for å bytte den frostpluggen. Vi må få laget til et eller annet. Og eksospakning må vi også bytte, for den er helt brent opp. Og litt sånn småtteri. Så får vi teste litt i morgen før vi reiser til Norges råeste bakkeløp i morgen kveld. Det har vi. Fulla tack säger de. Och här har vi en filmare. Vad gör du här på Gandfil i Rudskogen? Vi är här för att kolla läget hur det är i Norge jämfört med Sverige. Och det första vi ser när vi kommer ner till Norge, det är, och det räcker. Akkurat samme som på klokka 1. Avtetrekken er snart ferdig. Vi er snart ferdig. Ja, men det är bra tajming idag. Ja. Nå er bilen klar igjen, så nå hiver vi oss utpå for å ta en liten test før vi reiser til nord. Det er greit å se at alt er i orden før vi skal opp dit. Så er det jo alltid morsomt å kjøre på Rudskogen da. Første fortjente svartflagg i år. Det drøper noe olje fra bilen. Etter vi har holdt på i går. Toppakning. Jeg tror det. Bilen, når vi kjørte ut nå, så ble den sinnssykt fort varm på vannet. Og ja, det er nok veldig stor sannsynlig for at den toppakningen ryker. En eller annen gang i går, for det er sikkert derfor frostpluggen har gått ut og vannslangen ryker og sånn. Nå skal jeg være litt cocky og si det at Furulund Drifting, det er nok Norges råeste, grommeste driftingteam. I dag så røyker vi toppakninga. Om 26 timer så skal vi være i Nord-Norge. Så det vi gjør, det er det at vi pakker ned, hiver oss i bussen, kjører oppover, non-stop oppover til Nord-Norge, opp til Finnsnes. Der har jeg fått tak i et motorverksted. Plukker vi av toppen, planer den, hiver på ny toppakning, skrur det her sammen natt til mandag. Natt til tirsdag, for det er jo da vi er her oppe. På tirsdagen så begynner vi å kjøre show i Målselv og Finnsnes med Norges råeste bakkeløp. Det er... Jeg er sliten bare av å tenke på det, men vi kjører på 110% uansett hva som møter oss. For et sinnssykt rått team.